folkens, skal vi gjøre oss klare til dagens høydepunkt. Vi har jo bygget litt opp under det her og kaller det for The Game of the Century, eller Fight of the Century, men for all del, dette en friendly game. Adam Bartley, han altså grandmaster i nevatavle. Han vant verdensmesterskapet i nevatavle i 2015. Jeg vil gjerne si en ting. I dag har vi... Dette en fantastisk dag for nevatavle. Jeg, som en nevatavle-spiller som har spilt i 28 år, får spille mot en sånn gigahjern fra sjakkverden. Det så kult. Det nevatavle virkelig trenger av folk som supergode på brettspill. Fordi det vi opplever nå på Åge Nilsen, at ja, vi spiller bedre og bedre mot hverandre, og vi har turneringer. Men man oppnår et glasstak, ikke sant? Hvis du får inn folk som enda bedre i brettspill generelt, så kommer de på nye taktikk, og den våpenkappløp mellom svart og hvit, den klatrer høyere og høyere og høyere. Så det det vi er virkelig ute etter. Så dette en skikkelig fin dag for nedfortafelen. Og om min 28 års erfaring, eller Johan Sebastians 20 dagers erfaring og gigahjern vinner, det får vi se. Men nedfortafelen vinner i hvert fall i dag. Det veldig kult. Vi så glad for at Norges sjakkforbund agerte da vi rang. Og sendte en av sine beste menn, Johan Sebastian Kristiansen. Han rangert som Norges tredje beste sjakkspiller. Han lever av dette her. Han har fått litt tid til å øve seg og vært utvist en veldig god sportsånd. Han vant til å vinne. Nå får han en real utfordring her i kveld. Og der tror jeg jammen han klar også. Han har med seg en sjakklokke. Det skal vi bruke for å passe på at ikke det her sklir ut i evigheten. Vi spiller selvfølgelig to runder. Begge må få prøve seg med hvit. Det en vitt forskjellig spill når du spiller hvit kontra svart. Slik at vi tar to omganger. Og så gir vi de 15 minutter hver. Det vil si at maks tid på en runde 30 minutter. Men maks spilletid per spiller 15 minutter, så... Ryker du ut for tid, så er det slutt. Johan Sebastian, hjertelig velkommen. Hvordan synes du det har vært å møte nevatavle? Da vi rang deg, hadde du heller ikke hørt om det, eller heller ikke spilt om det, i hvert fall ikke nevneverdig mye. Nei. Hvordan synes du det oppleves? Det var veldig spennende, sånn at jeg ikke hadde hørt noen ting om det, og sett meg et helt nytt brettspill. Men jeg hadde jo, ok, jeg har litt kjennskap, siden det noen ting som jeg likte som sjakk, da. Så tenkte jeg at jeg kanskje at jeg kan... lære meg det ganske raskt, da. Men det har jo vært selvfølgelig en utfordring å lære meg det, for det jo en del forskjelligheter fra sjakk. Og så jeg profesjonell sjakkspiller, så jeg har ikke så mye tid til å drive med andre ting enn sjakk. Så jeg har ikke fått tid til å liksom, trene hver dag, da. Men jeg har fått lagt inn litt trening og spilt en del mot deg og hatt noen møter med deg. Så jeg håper i hvert fall kan gi litt motstand i dag. Da. Nå skal vi spille, og måtte beste spiller vinne. Folkens, der ute på strømmen, vi i naborommet. Bak den veggen her, så spiller nå, kampene allerede i gang. Og Adam Bartley, grandmaster i nevatavle, og han vant verdensmesterskapet i 2015, han spiller med svart. Og svart spiller starter. Skal vi se om vi får et bilde av brettet. Han har valgt en helt klassisk åpning, og Johan Sebastian har svart relativt klassisk også. Spillet flyter sin gang. Jeg mangler en peker, så den skal jeg springe og hente. Eller, ja, jeg skal få en liten peker som gjør det litt lettere å kommentere spillet. Men
det han gjorde med sitt åpningstrekk, hvis dette fungerer, så var det å, altså den svarte steinen øverst som rykket fram to felt da, det var åpningstrekket. Det hvorfor dette et klassisk åpningstrekk? Jo, han plasserer seg på, skal si, rute, eller rad nummer tre. Det vil vi se etter hvert som spillet utvikler seg, at det en veldig strategisk posisjon å kunne styre utifra. Ok, la oss prøve å koble oss på spillet. Johan Sebastian flytter ned til den rad 2, som også er spennende. Der er de raskt oppe og blokkerer muligheten for Johan Sebastian til å komme inn og etablere en strategisk posisjon rett ved hjørnet da. Ser dere meg nå? Ja, visst. Ok, da blir det lettere for oss alle. Hver spiller har altså 15 minutter tilgjengelig på runden. Brukes den tiden opp, så kampen over. Så her må det gå fort. Johan Sebastian tenker så det knaker nå og tillater seg å la klokka gå. Som dere kan se, så vidt se på televerket helt øverst i skjermbildet, Adam har mer tid til rådighet. Til motsetning fra sjakk så får spillerne lov til å flytte brikkene og vurdere spillet ut fra flyttet. Det først når de trykker på tidtakeren at trekket tatt da. Det fortsatt en liten tenkepause ser det ut som. Vi benytter anledningen til å nevne igjen av disse rad 3. Den første brikken de flyttet, som jeg kaller et klassisk trekk. Han har en eierskap til denne raden her. Her er Johan Sebastian plassert, så jeg vil si vi fortsatt i del 1 av spillet, kan vi si, åpningsfasen. De jobber fortsatt med å lande noen posisjoner. Hvis Adam klarer å få en av brikkene, svart brikke til her, så har han jo altså avseilet hele området her og gjort det ugjennomtrengelig. Kongen står fortsatt i utgangsposisjonen. Det vil dere se når kongen kommer ut. Og der skjer det jo antagelig. Da forrykker spillet. Kongebrikken vanskelig å stoppe og vanskelig å kjempe mot. Det den må omringes på alle fire sider. Det utfordrende. Så nå eskalerer det. Nå vil jeg si vi beveger oss over i del 2 av spillet, midtdelen, hvor vi da finner ut av hvem som ligger best an. Og slik jeg umiddelbart ser det, så har Adam gjort en god jobb med å demme opp for aktivitet her og her, men det på ingen måte låst. Øvre del av spillbrettet er det ikke mye action. Nå har likevel Johan Sebastian valgt å gå ned hit og opplever nå å få null passasje inn til en frihetshjørne som vi har her. Ja, den flytter nå den brikka her, den framskutte. På alle disse sidene så står det jo slik som hvis urørt øverst fortsatt står. En framskutt brikke. Den valgte han å skyve ned da, for å låse av her. Så dette hjørnet meget åpent. Jeg tipper Adam gjorde det fordi kongen ganske låst her nede. Skal litt til før han kommer seg opp hit, så vi får se. Men det går fort i nevatavel. Det forandrer seg raskt, så her ingenting avgjort.
Slik ser det altså ut når en av Norges skarpeste hjerner kvesses. Og han har jo fortsatt en del tid igjen, så han tillater seg gode tenkepauser. Ny taktikk. Han ønsker å rette oppmerksomheten opp hit. Ofte kan det jo være avledningsmanøver man gjør, da. Spiller du for forutsigbart, blir det lett å demme opp som forsvarer. Det handler om, gjerne for hvit, om å skape litt kaos. Og hvis du retter all aktiviteten mot et hjørne, så utnytter du ikke potensialet som ligger i disse fire forskjellige utfallene vi har, da. Han har gjort en jobb med å legge håret fint i dag, ser vi. Bomma litt foran her. Vi får la han lene seg inn, så ser vi i pausen om vi kan oppfordre til at de holder seg litt mer tilbakelente i sin framtoning. Ok, det nærmer seg 9 minutter igjen for Johan Sebastian. Skulle gjerne tatt dere med på innsiden av hodet hans, men det blir vanskelig. Det hadde vært fint for han å få en hvit brikke inn i, hva skal jeg si, bakrommet her. Det jo veldig verdifullt. Det lett å bryte i stykker muren hvis du har noen på baksida. Særlig når det en framskutt mur som dette her, og ikke en sånn, skal jeg si, tett mur her. Her det mange brikker med i spill for å lage en demning eller en sperre. Det kan være dette her hadde vært et godt trekk, Johan Sebastian. Jeg vet ikke om du hører meg. Nei, det gjør han selvfølgelig ikke. Ja, det altså Adam som spiller svart sin tur nå. Han flytter ett hakk fram her og i gang med å... Ja, han ser vel ikke noe umiddelbart trussel, sånn som jeg anga her. Vurderer det heller som viktigere å tette igjen. Dette mest nakne hjørnet da. Særlig siden han benyttet den altså brikken som opprinnelig stod her til å lage denne veggen. Klokka går. Hvis dere husker innledningsvis så nevnte jeg denne tredje raden som en strategisk viktig sted på brettet å være. Her har han... mulighet for å skape bråk på begge sider. Det fikk i hvert fall Adam til å ta litt betenkningstid. Han har jo vært veldig kjapp, som dere kan se på televerket her oppe. Håper dere ser det på strømmen der hjemme. Han har litt bedre tid enn Johan Sebastian. Men den løper jo jammen for Adam også, tida. Vi ser jo sakte, men sikkert. Ja, her ser vi meg. Men, og her ser vi Adam igjen. Ja. Nei, det jeg skulle til å si var at vi ser sakte, men sikkert nettet begynner å stramme seg inn rundt kongen. Her det så å si lukka inn. Kongen giftig brikke, men gir du han lite rom, så blir det fort mørkt. Ok, Johan Sebastian kommer seg inn i dette
bakrommet. Godt trekk, sånn som jeg ser det. Det umulig for Adam å komme inn og forhindre han. Denne brikken stopper denne fra å komme inn og slå han ut. Denne brikken kan gå ned, men... Spennende trekk av Adam. Nå det to I bakrommet. Så spørs du da om det mulig å få transportert den viktigste brikken opp til her hvor kampen nå, actionområdet nå har flyttet seg da. Dette jo også noe som gjør denne runden veldig levende. Her det låst foreløpig. Her det fortsatt åpent. I de situasjonene, jeg vet ikke om det ble sagt før, om dere noterte dere det, men for en nybegynner og amatør så det oftere at hvit vinner. De gangene svart vinner tar spillet gjerne lengre tid. Så, men da nærmer også, da får også spillet en form som på en måte litt lettere å forutse, så da vil spillet på et eller annet tidspunkt gå fortere. Fortsatt vurderer jeg det som ganske åpent her altså. Nå skal vi se hva som skjer når Johan Sebastian tar neste trekk. Vi vel fortsatt I det jeg vil kalle for midtdelen av spillet, eller partiet. Du har spilt for lokal kjendis og historiker Kim Jardar. Hvordan synes du det ligger han her? Jeg synes det ser veldig bra ut for svart. Jeg tenker jo at de må starte, det ikke fjernet noen særlige brikker fra brettet enda. Og det jo litt, kanskje litt uvanlig når man har spilt såpass lenge. At, så det, her tydeligvis to spillere som på en måte har en strategi hvor de går på å ikke offre så mye. Jeg synes kanskje hvit bør begynne å ha noen sjans fjerne en del svarte brikker etter hvert. Det holder jeg med deg, Kim. Adam ikke den letteste å stjæle brikker fra, men det jo gjennom å få I gang, hva skal jeg si, slakt situasjoner, at brikker forsvinner, da skaper du plass. Det vrient for kongen å komme seg opp hit, slik det ser han nå. Disse brikkene har null verdi. Spiller du hvit, kan du miste alle krigerne dine, så lenge du får kongen opp I hjørnet. Så vi får se, nå fikk jeg ikke med meg det siste trekket, til Johan Sebastian, men det var åpenbart godt. Jeg mener det var dette som skjedde. Det har I hvert fall fått Adam til å ta seg en liten tenkepause. Han har jo spilt veldig kjapt så langt, så nå beveger vi oss over I siste del av spillet, eller avsluttende del av spillet, hvor det skal avgjøres. Jeg enig I at svart... skulle jeg smette inn, så hadde jeg overtatt I svarte, for å si det slik, men det jo på ingen måte avgjort her da. Det jo en av de artige verdiene ved Nevatavel, at det snur seg fort, og særlig når du bringer inn elementer som klokke her da. Det åpner jo for at det blir tatt, gjort feil da, rett og slett. Ja, hvis kongen gjør en liten transportetappe hit, så... Ja. Verdien av denne brikken jo total, da. Det vel en del av planen hans, slik at, ok, svart kan stoppe kongen. Du hadde et lite resonemang, Kim Jare, der. Få høre. Jeg tenkte jo at han kanskje kunne få kongen opp på venstre, og så har han en ganske lang bane opp til hjørnet øverst til venstre, men nå har, tror jeg Adam har sett den planen, så nå må han jo kanskje bytte taktikk her. Hvor han nå skal komme med kongen litt usikkert. Han har jo noen lange baner, lange løpebaner oppover, ikke akkurat der hvor kongen står, men rett til høyre og til venstre for seg. Så jeg tror han har planlagt en lagt langløp, og så får han beskyttet kongen der oppe, og så kan han gå over til venstre, og kanskje komme inn hvis Adam uoppmerksom. Vi får se hva som skjer. Veldig spennende.
Det blir spennende. Her forsvant, var den første brikken som falt av brettet? Det tror jeg. Kanskje Adam greide å hindre akkurat dette løpet som jeg nevnte, at han kan komme opp med kongen, og så til venstre over. Vi får se. Det ser ikke helt bra ut for hvit nå. Nei, det en fornøyelse å være svart når det går bra, og sitte med den følelsen av å sakte men sikkert snøre nettet sammen rundt den farlige brikken. Som jeg nevnte, det spillet forrykkes når kongen kommer ut, da skjer det noe med en gang. Nå har ikke Johan Sebastian lykkes i å bevege kongen mer enn en gang, da. Så han har ikke utnyttet potensialet i den, men jeg tror nok vi skal se litt bevegelse i kongebrikken snart. Som dere kanskje husker fra innledningen, så disse hjørnebrikkene og senterbrikkene giftige, eller de fientlige. De kan fungere som en medbrikke da, hvis du går inn sånn som Adam gjorde nå. Da blir det en flankering. Midtbrikken kan alle, altså når kongen har forlufta, så kan alle gå gjennom midtbrikken. De kan ikke stoppe på den. Det kan kongen gjøre, men ingen av de andre. Så kongen har passasje gjennom her da, i hvert fall frem til hit. Det er mulig Adam prøver nå også å lage en låsning helt neder, så man kjører den svarte ned, og så låser han kongen der nede. Vi får se om Sebastian greier å kontre mot det angrepet som svart har nå. Denne brikken står i veien for han, men hadde kongen gått opp hit, da ryker den. Dette blir et avgjørende trekk, sånn som jeg ser det. Hva kommer han til å gjøre? Ok. Der skjedde det vi som heier på Johan Sebastian håpet på, at kongen kom opp. Litt overrasket over at han slapp kongen opp dit, men han må jo ha en plan. Han kan jo sperre den med den svarte foreløpig, men han skal ikke gi kongen mye rom nå før han er over på venstre side. Så får vi se. Han unngikk jo i hvert fall dette, i hvert fall en bedre posisjon for kongen med tanke på denne. Dette nettet da, som kan samle seg rundt han. Kommer han seg hit, så har han på en måte diktert neste trekk. Så derfor unngår Adam det ved å stenge igjen. Hvis kongen står her, så vinner han i neste. Da måtte. Så her en åpning. Den tynn. Det ingen på denne linja som jeg beskrev som så viktig. Ingen hvite brikker her som kan gå inn og gjøre noe bøll. Så det blir veldig lett for Adam å tolke det hvis han prøver å komme seg i posisjon for det. Så som sikkert også Johan Sebastian resonerte da, så det dette hjørnet som kanskje virker mest aktuelt for de hvite nå da. Eneste hjørne som igjen, som en mulighet, og det ser ut som han prøver seg å bygge opp en slags passasje der. Vi får se hva som skjer, men det vanskelig nå, altså, for hvitt. Han har en fin ansamling av brikker her. Det blir borg han bygger opp der. De står litt risig til. De har jo på en måte en trussel bak seg alle sammen. Adam sin tur nå. Da går han for en tett. Altså jeg snakket om dette som et viktig rad og en hjelp til å kontrollere spillet, men dette her jo på en måte. Nå tror jeg han går for å ta den på tid, rett og slett. Kommer han til å gå opp på tid.
Ja, det altså... Den siste kampen... Nei, elementet av usikkerhet er jo her, da. Det ser godt ut for de svarte, men... Plutselig så skjer det noe, ikke sant? Er det en liten uoppmerksomhet eller et litt lurt trekk nå, så er jo plutselig alt åpent. Normalt så ville jeg tenkt at svart vil greie dette her. Kjenner man seg som et piskaskinn, så er det lov å gi seg. Det vet Johan Sebastian, men jeg synes ikke vi er der ennå. Ja. Nå er denne brikken truet igjen da. Det koster ikke dem noe å skyve den fram slik spillet står nå. Det er ingen på denne magiske tredje linjen som kan suse inn hvis den skulle... Så det er ikke noe problem for Adam om denne hvite brikken forsvinner. Og det er heller ingen som kan true han etterpå. Han har ingen her. Hva synes du om dette, Kim? Virker litt desperat. Vi kan se det i graden i nakken hans, jeg må si, hvor dypt han stuper over brettet. Kanskje det gjenspeiler noe av nervositeten i kroppen hans. Men hva er egentlig tanken bak? Det vet bare Johan Sebastian. Og, ja. Jeg tror han prøver å lure han til å ta den, og så kan han eventuelt rykke inn med den andre hvite og prøve å få en avbyting og kanskje få en åpning. Kanskje det han har tenkt. Ja, som du sier, han ligger tynt an, og han ønsker nok at Adam skal gjøre en feil. Og ved å sette seg selv laglig til for hogg, kan han friste han prøve å friste Adam til å ta brikkene sine. Et offerspill her nå, kanskje, som i sjokk-terminologien? Det gjør han. Der kommer den snakket om. Og det er jo en slags åpning der, men vi får se om det er nok da. Jeg tror Adam har tenkt seg gjennom det. Han går vel ikke inn i en sånn felle helt åpent. Der kom han, slo han tilbake. Da kan vi formelig se hvordan svetteperlene tar form i panna. Det var dette som ikke skulle skje da. Han har ingen gode veier inn her. Men han går for den eneste han har. Spør du meg, så er det samme jeg ville gjort hvis jeg var i hans situasjon. Så. Det er ikke helt gitt hva de vil gjøre her, i hvert fall ikke for meg. Hva tenker du, Kim? Han har under 2 minutter igjen, da, så han føler sikkert tiden også. Jeg er litt usikker på hva vi kan gjøre her, altså overtale i antall svarte brikker i forhold til hvite. Nå er jo så stort, og vi har jo ikke greid å desimere sort nok, tror jeg, til at han kan finne de åpningene. Men han skal jo aldri undervurdere tredje ranka spilleren i sjakkspilleren i Norge. Nei, det kan fort slå tilbake. Skulle alle hjørnene bli lokket, så er jo ikke spillet nødvendigvis over. Vi har jo fått presentert disse exit fort reglene. Det krever jo i midlertid i hvert fall minst 3 ledige ruter, da. Og nå fortsetter jo Adam å plukke de hvite, så nå er det jo veldig... Nå blir jo færre og færre hirdmenn igjen for den hvite kongen. Vi merker også at han fortsatt har 6 hirdmenn igjen, da, for å etablere det begrepet. Slik at det er det minste antall brikker du trenger for å lage et exit fort når du bare skal benytte deg 3 ruter langs kanten. Det holder med 4 brikker, men da må du ha 4 ruter tilgjengelig. Alright, la oss følge med nå mens vi... Dette nærmer seg slutten rent tidsmessig. Vi ser også at Adam har tillatt seg å bruke mer tid, så taktikken din må la det spille ut. Den funker nok, ser det ut som. Få se, han utfordrer jo Adam, og Adam må jo gjøre et aktivt valg her. For det som, ja, det gjorde han kanskje også nå, han flyttet den inn der. Mm-hmm.
Og da prøver kongen et nytt hjørne. Det vil jo ikke være så vanskelig å stoppe han der, men de er nok begge klare over mulighetene som ligger her da, med denne brikken. Jo, som om man har større sjans der nede, for her har han jo flere hvite brikker som har den lange, liksom, som har mulighet til å komme ned til høyre hjørne og eventuelt være med I et slags forsvar av kongen, så vi får se. Dette var jo veldig, det var eneste sjans han har, prøve seg på den nederste hjørne, nede til høyre. Men da skal han jammen være rask. Det altså 1 minutt og 12 sekunders betenkningstid igjen for eller aktiv betenkningstid I hvert fall da, for Johan Sebastian. Du svart, så du defensiv. Det nå I hvert fall min strategi. Og det ser vi at Adam velger å gjøre her. Nå tvinger han Adam til å flytte. Det han har ikke noe valg. Dette blir et viktig trekk. Han har denne hvite brikken som kan gå ned nå. Nå gjelder det å klare å planlegge flere trekk fremover. Det jo en styrke. Nå står hvit på en godt erobret plass, vil du ikke si, Kim? Det en veldig bra plassering for hvit. Oi, oi, oi. Ja. Der ryker brikke. Og en til. Adam... Han ble ikke så svett av det der. Han var forberedt. Nå har kongen altså... Jeg tror det var det angrepet han hadde, den sjansen han hadde. Men Kim, ser du her? Denne berømte tredje linja. Her også det jo ikke helt over, så vi får se. Ok. Der røyker jeg dem med sin brikke. Denne brikke. Kongen står her altså, det hvor jeg illustrerer nå. Kan jo kongen ta den svarte, ikke sant, hvis ikke Adam gjør noe? Hvis ikke Adam flytter denne brikken vekk nå, så kom... Eller, ja, han kan også sette denne inn for å sperre av, men han velger å flytte nå. Nå må han ned. Og kongen her igjen. Han tror fortsatt svart der. Ok, da kommer den inn og sperrer. Nå må det gå fort. (laughs) 17-16, ok. Spilleren kommer fram. Ja. Som, ja, nei, dette spennende. Vanskelig å kommentere, det går fort. 12 sekunder igjen. 11. Ok. Lynnevatavel vi nå vitne til. Der det stengt av I det hjørnet. Spennende sluttspill her, må jeg si. Det kunne fort ha vært en liten uoppmerksomhet fra Adam der, så kunne han ha fått den kongen inn. Det jeg helt sikker på. Så det vet du hva? Jeg stuper inn og får et ord fra spillerne. Hold pusten, så vi straks tilbake. Ok. Dette var utrolig spennende. Vi sto ute og kommenterte og koste oss, og vi så jo hvordan snøret strammet seg rundt de hvite. Og det så jo veldig godt ut lenge av dem. Hva var det som skjedde mot slutten? Han hjertelig raskt. det var lynnevatavel. Aldri har jeg sett brikkene flytte seg så raskt før. Kan du ta oss litt med inn I hodet ditt mot slutten av kampen, Johan Sebastian? Ja, altså, jeg kan jo bare fortelle om hvordan vi startet. Altså, jeg ble veldig frustrert, for jeg kom jo ikke inn noen steder. Altså, husker jeg, du lærte meg at det ikke så mye å si, og jeg mistet så mye brikker, så jeg prøvde ikke å tenke på at han tok så mye brikker, men så følte jeg at jeg begynte å få litt, sånn, litt trussel der, med å gå inn med kongen og sånn. Og så, jeg var alltid langt bak på tiden, men så begynte han å bruke mer tid, og så tenkte jeg, ok,
den eneste fordelen jeg har liksom at jeg vant til å bruke sjakklokke, så og veldig god lynsjakk da, så tenkte jeg, ok, nå får jeg bare være litt sånn dirty og prøve å få meg på tid, rett og slett. Gratulerer, det en prestasjon. Hvordan opplevde du å ha en klokke som en ekstra motstander eller en, hva skal jeg si, et se-moment? Ja, det som var litt kult, jeg tenkte at det kunne være en fordel for meg som spiller svart. Den strategien der, at jeg kunne bevege meg veldig fort. Men så kom Johan Sebastian på det gjennom en veldig overbevisende angrep. Så jeg måtte bruke tid. Jeg hadde 2 minutter foran hele veien fram til den hjørnet der. Da begynte jeg å måtte tenke mer og mer og mer. Men han var kjempeflink og plutselig presset på 2 hjørner. Når vi hadde omtrent 30 sekunder igjen. Fantastisk underholdende var det i hvert fall å se på, men det langt fra over. Nå skal vi ta en siste parti, hvor vi da bytter posisjon. Adam skal spille hvit, og Johan Sebastian svart. Ok, vi gjør oss klare for siste runde. Skal vi sette opp prikkene på nytt, og så ser vi hvordan dette utvikler seg. Vi gang igjen. Det runde 2. Det var utrolig spennende i sted. Jeg så jo Adam som en klar vinner her, at han greide å hindre, men så gikk han ut på tid. Og det jo noe, det liksom litt uvant i nefataffel, for han spiller jo normalt ikke på tid. Det ble jo klassifisert som uavgjort. Gjør du ikke det? Dette ble første seier gikk til Johan Sebastian, slik at han leder nå. Hvis han fordi rett og slett fordi tida gikk ut. Ja. Vi hadde ikke trodd at det skulle skje, men det gjorde det, og jeg tror jo ikke Johan Sebastian hadde klart å få kongen inn i hjørnet i det spillet som var der. Det så ut som han hadde dekket opp nok, men han greide jo å forvirre Adam nok til at han gikk ut på tid. Så her litt sånn spesielle forhold. Ja da, så vi får gi Adam den folkens i en litt mer normal spillsetting. Hadde nok dette, ja, det lå i hvert fall an til at det kunne blitt en annen vinner, men det noe spennende å teste ut tida. Det gir en X-faktor i spillet. Som Johan Sebastian nok åpenbart har en fordel av. Da. Han jo blant annet utmerket seg voldsomt i fischer-sjakk eller lynsjakk. Jeg så tydelig på slutten at han var veldig komfortabel med å flytte den kongen veldig raskt rundt, og så kanskje veldig kjapt hvor han skulle flytte den, og på den måten så greide han jo å utmanøvrere Adam, som jo var vant til en mer tradisjonell måte kanskje å spille neffataffel på. Det høres klokt ut. La oss dykke inn i spillet. Hva har skjedd, Kim? Har du fulgt med? Nei, jeg har snakket med deg. Men jeg ser jo det at Adam i verden med å åpne litt opp på øverste høyre side der. Om det det, han skal vel kanskje hindre sort fra oss å kunne bruke de brikkene øverst til å komme ned og sperre for en eventuelt angrep på det nedre hjørnet i høyre. Så vi får se. Det ser ut som det det han planlegger, i hvert fall nå i begynnelsen. Adam en slurev. Det ser ut som han gjør, er ikke sikkert at han kommer til å forfølge. Det kan være han ute etter å skape kaos og dynamikk i spillet også, vi får se. Beklager til dere der hjemme. Jeg trodde at denne musepekeren min, holdt jeg på å si, laserpenna mi, klang gjennom til dere, slik at det ble kanskje ikke så lett å følge med i svingende forrige runde. Vi skal prøve å være litt tydeligere med hvor vi hen på brettet. Det har allerede gått
någorlunda jämnt. Som i stad eller som i första runde så brukar Johan Sebastian mer tid i starten. Ja, de har placerat en vit bricka nederst som dere ser. Slik at den framskutte, eller vad vi nå skal si, svarte brikken på rad 2 nederst der, den jo trua nå. Skulle de få lov til å sette den hvite brikken på venstre side, for å si det slik, da, av den svarte her, så har han 2, ikke bare forsvinner den svarte brikken, men han har da en hvit, eller 2 hvite brikker i en veldig gunstig posisjon da, med tanke på dette. Hjørneposisjonen, da. Muligheten for å erobre en god plass der. Det blir spennende å se hva Johan Sebastian gjør nå der nede. Om han greier å stanse den utviklingen. Han kan jo selvfølgelig bruke den brikken nederst til høyre til å ta den. Da kan det komme ned en brikke fra ovenifra, men den vil igjen da bli trua av brikken helt överst, den svarta brikken helt överst. Så här kan vi få en serie med takeouts. Adam är nog mer van till att spela med del takeouts i Neffetafel än det vi så exempel på i förra runde. Det kan virke som att du har rätt i det att Johan Sebastian är lite mer gärrig på brickorna och att det styr lite av spelet hans. Nu jobbar i vart fall klockan för Neffetafel Grandmaster Adam. For han nok kanskje den første delen av spillet lettere å forholde seg til. Jeg trenger ikke å fundere så mye. Sperra han jo for den vi snakket om, at han kunne komme ned med den hvite etterpå. Så vi får se om dette et ledd i å få fjernet den sorte på nesten nederste rad. Motsatt med det da. Ja. Det var et litt merkelig trekk fra Johan Sebastian. Jeg hadde ikke egentlig sett at han skulle rykke inn der, men hva han tenker om, hva han tenker på, kanskje han tenker på at han at dette vil åpne opp for altså at han lokker kongen ut eller noe. Jeg ikke sikker på hva han tenkte på der. Nei, det dette Adam var innom før kampstart. Verdien av å få inn mesterhjerner som drillet i et annet brettspill kan påvirke hvordan vi vurderer og hvordan vi spiller ned på tavlen i dag. Så kanskje det det vi ser her da. Et trekk som for oss som skrudd inn med å tenke ned på tavlen ikke umiddelbart forstår. Er det en fordel Johan Sebastian har, så er det jo evnen til å planlegge neste trekk og ikke bare det. Gjerne de 4-5 kommende også. Ja, han er helt klart ute etter å hindre kongen i å komme ut, på en eller annen måte prøve å begrense kongens rom da, for å flytte seg. Så vi får se om det er et smart trekk. Sperret. Han har jo mulighet til å gå opp, og da er det jo høyre hjørne som er mulig, men vi får se, så det er 2 hjerner som er vant til hver sin måte å spille på, så det blir jo, dette er jo derfor litt sånn uforutsigbart for oss som står her, vi bare stå og nyte det. Ja, rett og slett. Ok. Der ble i hvert fall en passasje litt trangere, for å si det slik. Og nå tikker klokka for Adam. Han velger å fjerne problemet. Ingen spiller like i Neffetafel. Det har jeg erfart gjennom et par års spilling, at
jeg lar meg stadig sjokkere over, over hvordan spillets gang tar nye vendinger og utfordrer på nye, nye måter. At dette spillet har jo vært en veldig viktig del av på en måte, utdannelsen til, til unge mennesker i vikingtiden, og hvor de får inntrykk av hvordan strategi fungerer, og dette med å kunne bruke hodet og finne løsninger i reelle situasjoner, ikke sant? Og, så det er, ikke noe, det er ikke uten grunn at vi finner disse spillene i veldig mange høystatusgraver, og så selv om alle, nok alle lag av befolkningen spilte dette her spillet, så er det jo et spill som er knyttet til strategi, til lederskap, til toppskiktet også. Så det har vært nok veldig viktig, en viktig del av utdanningen for mennesker den gangen. Akkurat som ordinært sjakk også ble da det ble introdusert, som vi hørte i Bjørn Banelien sitt foredrag innledningsvis. Kampsituasjonen i vanlig sjakk er jo helt annerledes enn dette, og reflekterer vel kanskje også en forskjell i måten å tenke stridføring på, Kim? Ja, altså, her har man jo den klassiske høvdingen med Hans Hird, som på en måte er den vanligste, kanskje, militære enheten i vikingtid. Så alt sentreres jo rundt sånn et bilde på krigføring som man er kjent med den gangen. Og det å skulle unnslippe eller skulle overliste en militær motstander som jo har en konge eller en høvding som senter, og det å ta ut kongen og ta ut høvdingen i vikingtid er jo noe som gjør slutt på krigen. Så her ser vi en veldig, veldig fin overgang mellom spillet og også det virkelige livet i vikingtiden. Takk for det, Kim. Her ser vi noe som kanskje overrasker noen. Svart gikk inn mellom to hvite. Det er altså lov. Det må være en aktiv flankering, sånn som vi så nå, for at det skal være en uttakning. Og husk nå at hjørnene og senterfeltet er giftig, hvis du står inntil det. Det fikk vi se her. Jeg synes Johan Sebastian er veldig aggressiv. Altså, går på kongen, selv om kongen på en måte jo står i borgen sin og står i senter. Så om det vil gi uttelling på sikt, det kan jo være noe han har reflektert over og tenkt over. I hvert fall så er jo ikke foreløpig så veldig bekymret for hvitkongen, men han har fått et problem med å komme seg ut da, sant, med hele tiden å bli angrepet i borgen sin. Og svart har jo mye flere brikker å ta, og kan også spille større grad av offerspill, så det er ikke helt trygt for kongen i den situasjonen her. Nei. Helt trygg er man aldri mens krigen raser. Klassisk taktikk som svart er jo defensivt. Ikke la seg lure inn i en slaktsituasjon. Holde det tett ned mot hjørnene. Så det er også spennende å se hvordan Johan utfordrer den der klassiske spillestilen som ja, i hvert fall jeg har sett etablere seg. Her forsvinner det nok en brikke, Kim. Ja, altså jeg tenker jo, det viser jo bare at vi har tenkt riktig når det gjelder strategien hans, men dette kan jo slå feil, for det hvite trenger jo ikke egentlig så veldig mange brikker for å plutselig kunne gjøre et utfall og komme seg i sikkerhet. Så vi får se da om Adam greier å svare, og om han synes dette er tøft. Hvite er fortsatt sterk, altså, for å si det sånn. Og der slo vi tilbake, så vi har mer å vinne på at han spiller så aggressivt nå i denne fasen. Her har jo Adam laget en kinkig situasjon som vil diktere det neste trekket. Hvis kongen kan flytte seg ned til rad 2, så har han vunnet. Slik sitt spillet står nå. Da kan han gå begge veier. Kanskje ikke har vært nok oppmerksom på å stenge av en del av rutene. Nå er det veldig, altså alle hjørnene er jo fortsatt åpne. Altså, kanskje normalt med svart så ville man kanskje ha kjørt noen sikkerheter, slik at man slipper å tenke på de hjørnene. Nå ser vi igjen da, hvordan han tenker annerledes. Han lar hjørnene stå åpen, men han er åpenbart klar over trusselen han sto i. Så her fikk vi et framrykk for å forhindre den situasjonen. Da. Hadde kongen stått der nede nå på rad 2, som da var fullstendig blank og åpen, da kunne han bare hatt fritt valg da. Hva skjedde her, Kim? Jeg fikk ikke med det. Du, jeg var ikke helt sikker på hva som skjedde her selv, men noe skjedde nede i hjørnet der. Jeg synes jeg så en
Spillet ble en brikke fattigere. Vi noterer oss at det noen som har bedre tid enn andre her. Ja, nå var det jo 4 minutter på å fange kongen. Det er dårlig tid altså. Og nå tror jeg ikke den strategien fra i stad vil fungere like bra. Nå kan Adam kan egentlig bare sikre at han ikke blir omringet. Og voldsom forskjell også. 12 minutter mot 4 minutter. Da er det denne berømte tredje linja. Han begynner å stenge for i hvert fall den venstre hjørnet nede, slik at kongen ikke kan komme dit. Og da er vel Adam som også prøver å skape et rom for at kongen skal kunne komme ut. Så kanskje det skjer noe snart. Samtidig som han skaper et rom, så kommer han seg ned på denne tredje linja og muliggjør et angrep i begge de nedre hjørnene da. Fortsatt. Det var veldig morsomt å ha fått en klassisk avgjørelse, at kongen enten hadde kommet ut eller at kongen ble tatt. At vi ikke går ut på tide en gang til. Ja, nei, dette her er en friendly match, en vennskapskamp. Skulle det bli uavgjort, så er det jo fristende å gi dem en anledning til å spille et siste parti i mål. Men vi må også se litt på klokka. Vi har et program som dere der hjemme dessverre ikke får ta del av. Vi skal over i Midgard i Gildehallen etterpå, og der står det fullt av brett stilt opp. Så. Da prøver vi å sperre for den muligheten vi snakket om, å komme ned på, for at man får komme ut og komme og bruke det lange løpet ned på høyre side der. Så, han svarer. Men jeg tenker at dette her er jo et veldig godt program. Altså, dette viser jo faktisk hvor spennende dette spillet er. Ikke sant? Så dette kommer til å bli det nye rundt juletider. De går i hvert fall som varmt vetebrød, disse bretta her på Midgard-senteret, får vi fortalt. De har 200 stykk på lager til enhver tid. Alright, kongen er ute. Her sperres en rute. Det skal bli vanskelig å trenge gjennom den begynnende veggen opp i høyre hjørne. Johan Sebastian konsentrerer seg om nedre høyre rute. Nei, jeg beklager, her blandet jeg navnet. Adam. Bare 2 minutter igjen på Johan Sebastian her. Det kan bli farlig, altså. Skummelt. Han bruker ikke mer tid enn han må. Vi så hvor raskt det gikk. Fantomsjakk. Her dikterer han spillet. Johan Sebastian var tvunget til å flytte svart brikke ned for å sperre passasjen. Men det er ikke lett å få ut den svarte, altså, fordi her kan han fort miste hvite brikker i, og kanskje eksponere kongen, så han skal være forsiktig. Men han flyttet også helt inn til veggen, da, så da er jo den hvite i hvert fall trygg der. Han prøver også å komme ned med den hvite og så få ut den svarte på den måten. Så vi ser om Johan Sebastian kan svare på dette her. Hva kan han gjøre? Han kan flytte den sorte på linje 2 ned, og så... Nei, kan han ikke det heller. Han kan ikke flytte den svarte som sperrer for kongen. Da ruser kongen helt til høyre og er ustoppelig. Da vil han i neste trekk gå inn. Hvis jeg har spilt dette her selv, så ville jeg vært litt, sånn, litt trygg på at jeg hadde fått til den kongen inn der. Nå får vi se hva Johan Sebastian kan gjøre da. Han flytter den ned der, ja. Og da skal vel han ta den svarte. Ja, han gjør det. Så kom det en ny en. Hva kan han
Ja, det var veldig godt motspill. Og nå, nå kan jo ikke Jens Bassen flytte den sorte, da, for da han jo da han jo straks inne. Ja. Nå han litt presset her, altså, fordi... Flytter han svarte inn og tar den hvite ned I hjørnet der, så kommer... Da rykker kongen ett trinn fram og kan velge om han I neste runde vil gå ned eller opp. Så så går jo den hvite ned igjen og tar den svarte, og da har han jo ikke noen ny svart å følge opp med. Så, så han må jo flytte en svart inn på, på andre linja nå, ovenifra kanskje, for å så sikre at han... Der kom den, ja. Mm-hmm. Riktig resonert. Ok. Svarte ned igjen, så får vi se. Dette blir sånn... Hvor mange ganger kunne man gjøre det samme nesten? Det jo ikke helt det samme, men... Der, ja. Vi kjenner på det nå. Og da kom enda en. Ja, jeg har flest brikker å holde ut med. Tid. Ja... Han bare fortsetter med å pøse på til det ikke har mer igjen, eller? Det ser slik ut. Heldigvis går det fort, så... Vi bare 30 spillesekunder fra unna en avgjørelse. Prøvde han å finne ut... Ja, nå har han to stykker liggende der, så kanskje han kan ha fått det nå da. Ja, nå... Han fortsetter å mate på. Ja, han kan... Det må snart være tomt her. Det har fortsatt tre igjen, da. Oi. Fortsetter Adam, tror du? Ja, nei, han gjør noe helt annet. Oi. Der. Og der fikk vi. Det var nok godt for Adam. Ja, han ble lurt der, altså. Han åpnet seg alt for mye. Hører hva spillerne har å si. Dette var nervepirrende, blir det sagt. Gratulerer, Adam. Her fikk vi se spillet fullført. Det var nå bare 11 sekunder igjen også. Det var en serie som spant seg ut der, og brikkene ramlet av I et vilt tempo. Hvordan klarte du å dra dette I land, Adam? Det der var det som vi kaller for guillotinen. Det en taktikk som hvis du kan sette det opp, så det håpløst. Men jeg ble litt redd faktisk at Johan Sebastian skulle bruke klokken mot meg igjen. Ved å bruke alle brikkene. Så nei, det var fint at det fungerte da. Og så når jeg så den åpningen, så hadde jeg tenkt nok med det, så går vi da borte. Og dette å bruke klokka I spillet, og det tilfører jo en helt annen faktor. Hvordan synes du det fungerte? Det kjempefint. Ja, det mye mer spennende. Det som at når man spiller de svarte, så det generelt mer nervepirrende, fordi det så mye som kan gå galt. At den kongen kan plutselig slippes ut. Men når du har klokke I tillegg, da alt på gang. Mm. Hvordan synes du det gikk, Johan Sebastian? Kort kommentar. Den gikk ikke så bra. Altså, jeg var problem fra start. Altså, det så uvant, fordi... jeg tenker bare, altså som I sjakk så det bare en retning, sant? Men plutselig så flytter den en annen, og så plutselig åpner den opp for kongen til en annen vei, og så må jeg passe på det, og så flytter den en annen, og da må jeg passe på det, og så blir for mye å gå helt rundt, så... Det gikk litt rundt for kommentatorene også, kan jeg fortelle det. Tusen takk til Kim Jarder som steppet inn og bistod meg litt med den jobben. Vi flørta med tanken på å ta en runde til for å prøve å avgjøre det, men... Vi har jo også et annet punkt I programmet, og det foregår I Gildehallen. Og det skal vi iverksette nå. Alle som fysisk til stede varmt velkomne til å ta den lille spaserturen bort til Gildehallen. Der brenner det bål inndørs, og selvfølgelig trygge omgivelser inn I. men det noenlunde godt og varmt I hvert fall, på en hustrig høstdag. Og det nok av spillebrett. Og nok av velvillige vikinger som hjelper dere I gang og løser regelkonfliktene som måtte oppstå.
Og jeg håper dere begge, Adam og Johan Sebastian, har anledning til å bli med bort. Det er I hvert fall et høysete klart for dere. Og de tar nok sikkert imot utfordringer de også. Takk til alle sammen som fulgte med fra strømmen. Håper dere kjøper dere et brett, lager dere et brett, kommer I gang og spiller Nevatavlen. Takk for I dag.